Den ble ødelagt. Jeg heter Noah og er 7 år og har mange spørsmål. Hvorfor kommer det til å regne mer i Norge når det blir varmere? Ja, det er fordi at når lufta blir varmere, så kan den holde på mer fuktighet. Det er liksom, foran meg her nå, så er det mye vanndamp i lufta. Det ser du jo ikke, for den er helt usynlig. Og det er litt fuktig nå, men det er ganske kaldt, så det er ikke så lufta kan ikke holde på så mye fuktighet. Men når den blir varmere, så blir den mer fuktig. Og da kan den også regne mer. Så vi ser at når det blir varmere, så regner det mer her hos oss.